en oppkjøpsbalanse, eller balanse per oppkjøpstidspunktet, den er helt standard, ikke noe hokus pokus med den. Det du gjør da er å ta de to regnskapene, sant? Balansene, og så korrigerer du for merverdien. Altså det du har gått inn på knyttet til merverdi. Skal vi se, skal vi ta vekk den her. Sant? Alle de tallene her oppe, de tar ene balansen, andre balansen, og så tar du inn alt fra oppkjøps merverdianalysen i kolonna her. Erstatte investeringen på 3,5 millioner med selskapet, med det selskapet du har kjøpt opp, og eliminere her da, for å si det sånn. Det er helt standard, det er gjort mange ganger. Hvis dere ser her, så det ene som kan volde litt problem her, det er jo på en måte at hvis dere ser, så har man jo her notert 350, her står det 3420 som er oppkjøps, hva skal jeg si, oppkjøpsbeløp, og her opererer man med 3,5 tusen. Differensen er jo dette utbytte. Det er klart man kan her også operere med 3420 her. Da ville man operere med en avsatt skatt her på 100 000, på 100. Altså man kan bruke 3480, men for å få det her til å gå ihop, så må du da bruke 100 i balansen her nede. Altså og det har ikke noe å si, det er ikke noe stor sak egentlig der da, for å si det sånn. Hvordan du håterer mot dem, men du må jo få det her til å gå ihop til slutt da. Egentlig så er det eksterne utbytte bare 20. For du kan si det er jo kun 20 som går ut av konsernet. De øvrige 80 blir jo i konsernet. Så egentlig korrekte konsernutbytte, skyldig utbytte i konsernet, det er jo kun 20. For det er det som skal ut i minoriteten. Men alternativet her, det er altså 34,20 her oppe, altså på oppkjøpet her, og så tilsvarende korreksjon på utbyttet her nede. Det som er spesielt med oppgave her, det er at i tillegg da, så kommer det en del tilleggsspørsmål, og de er egentlig ikke siden mer vanskelig, men de må nå gjøres da. Men dette, altså poenget er her at egentlig, så er jo dette elimineringen som dere gjør i forbindelse med konsolidering. Men her blir dere spurt på en måte å redegjøre for hver enkelt av dem. Hver enkelt av dem. Vi skal ta dem trinn for trinn. Og her var det nok mange som mistet unødvendig poeng, at de liksom kanskje falt av litt, men vi skal se litt på det. Ok. Det står her at M har i løpet av 2012 solgt varer til D for 500. Altså, vi har M og D. D og M. M har solgt varer for 500. De varene var kjøpt inn av M for 350, for det står at de har en bruttofortjeneste på 150. Står ikke en plass. Ja, det blir 350, ja. Skal vi se. M's bruttofortjeneste er 30%, ja. Og 30% av 500, det er 150. Det vil si at varene måtte vært kjøpt inn på 350. Ok. Så står det at 6% av varene er videre solgt, mens det vil si at 40% ligger fortsatt ligger fortsatt på varelagret. Ja, nå ble det litt annen forutsetning enn det jeg hadde i løsningen min, men det har ikke noe å si. Og det har solgt det videre til en pris som ligger pluss på 25% fortjeneste. Ok. Hvor mye varer ligger enda hos de her? Hva er de varene som de har... Ja, for det første skal vi beregne salget til det, ut av konsernet. Hvor stort er salget?
60%, 300 ganger 1,25, blir ikke det? 25 av 300, 375 blir ikke det? Altså 300 ganger 1,25, for det var jo 60% av varene, 500. Hvor mye varer ligger igjen da? 40%. Varelager i dets regnskap. Hvor mye står det varelager oppført med? 200. Det er korrekt, så oppført med 200. Hva er K's anskaffelseskost for de samme varene? Hva har konsernet betalt for de varene? Det er korrekt, 140, for de betalt 350 ganger 0,4. Sånn? For det 40% av disse her ligger jo igjen. Så konsernet har anskaffet disse for 140. Det vil si at de er overvurdert, de varene, slik som de er i regnskapet, er overvurdert med 60. Hvis vi ser på regnskapet til mor og datter nå, så har de salg og varekostnad. Mye salg i mor. Det er 500, sant? Og varekostnad på 350. Det vil si at de har en bruttofortjeneste på 150. Blir litt mer, ja, ok. Og i datter da? Ja, og den kostet? 300, sant? For det var 60% av disse, sant? Mm, 300. Skal vi lage en sånn mellomsum her? Det er da 875 der. Det er 650 her. Og det er sammen en gevinst på 225. Hvor mye har konsernet egentlig tjent? Hvor mye av så her er ikke, hvor mye av den fortjenesten har ikke konsernet hatt enda? Og den fortjenesten derfor at det er dit. De har enda ikke hatt en fortjeneste. 40% av den fortjenesten er ikke realisert. Sant? For at det ikke er solgt ut enda. Det vil si at vi må her korrigere ned. Da vet vi at vi må korrigere ned med 60. Søren, jeg hadde så enkelt tilfell, men nå ser jeg at det var en fortjeneste også. Det var det enklere hvis det ikke var fortjeneste ut i helt tatt. Det vil si at det vi vet da, det er at de på konsernnivå, så skal den her ned med, mulig gjør det veldig komplisert altså, men vi skal ta det enkle etterpå. Det blir kanskje lettere å forstå når de da gjør det. På konsernnivå så skal den ned med 60. Fordi at av den gevinsten her på 150, så er 40% ikke realisert. Det vil si at 40%, altså 60 av den gevinsten er ikke realisert. Hvor mye omsetning har konsernet hatt? Utenfor konsernet, vel merke. Ut av konsernet. 375. Det vil si, konsernet skal her på 375. Da må vi tilbakeføre 500.
skal her korrigere ned med 60. Vent da. Men det kanskje enklere hvis du blir som sagt utenfor rammen da, hvis du tek rammen da. Hvis du tek 60% til 350. Ja. Og så da får du 90. Ja, det blir 60 uansett som urealisert. Du vet at du må korrigere ned det bokførte med 60. For det er ikke realisert enda. Da vet du at hvis det skal bli 60 her, så må du, for at det skal bli 60 der, så må du ha 440 her i minus. Og når du har gjort det, så kan noen, da får du her 210. Og da får du her 165 som blir korrekte. Men posteringa er den her, det er det vi vil frem til. Dette er posteringa i resultatet. Altså, poenget er at du skal ha et resultat som er dårlig, 60 dårligere. Det er ikke så viktig med posteringa egentlig. Men du skal ha et resultat som er 60 dårligere. Og hva er motposten? Jo, du skal skrive ned varelageret med 60. Altså, er dere enige i hvert fall at dette er jo varekostnaden på de 60 som er solgt, sant? Det er varekostnaden for konsernet på de 60% med en som er solgt. Tar du 350 og ganger med 60%, for det er jo de varene vi har solgt ut, så er kostnaden 60% av dem som er 210. For å komme frem til dit, så må vi da redusere salget med 500 og varekostnaden med 440. Men, vent nå litt, glem nå litt det. Vi vet også at varekostnaden skal ned. Vi vet at de korreksjonene vi skal gjøre, det er på en måte at sum på det her, det er 60 i debet. Det er 60 i kostnadsføring. Vi vet at i balansen, det har vi vist tidligere, så er varelagret, det skal ned med 60, altså kredit. Det viktigste for dere, det er, altså om dere ikke har en splitten her, om dere ikke har en splitten der, så er det viktigste at du får en resultatforverring med 60. Du får en resultatforverring på 60. Hva slags effekt har en resultateffekt på en resultatforverring på 60, hva slags effekt har det på skatten? Vi snakker om 80% skatt her. Det gjør at skattekostnaden, når resultatet blir dårligere, så blir skattekostnaden lavere. Det vil si at her må vi ha en inntektsføring, og vi snakker om endring ut av skatt av 60, det er 16,8. Altså, vi har resonert oss frem til at det blir en resultatforverring på 60, med motpost at varelagret skal ned med 60, fordi at varelagret for konsernet er anskaffet for 140, og så står det egentlig i regnskapet til det, så står det anskaffet 200, og det er 60 for høyt. Ok, når resultatet blir 60 dårligere, så blir skattekostnaden mindre, krediteres, og det her gjør jo at til det som da går til annen EK, som er 43,2, det blir jo også tilsvarende mindre da. Til annen EK blir tilsvarende mindre. Og vi svarer på spørsmålet. Unntatt en liten ting. Hvis du skal være, altså egentlig så er det noe, det er hvertfall en B. Men hvis du skal være helt korrekt der da, så skal den debiten på 60 fordeles med salg
debet 500 og varekostnad kredit 440, altså i sum debet 60. Den vi hadde der fremme. Men egentlig viktigste å komme frem til at det var en resultatforverring på 60 ved at varelageret reduseres. Det får en skatteeffekt, og så får du mindre til anvendt kapital. Ja, men vi prøvde å ta det via, altså, men 100% så er det på en måte må du splitte den 60-effekten på reduksjon i salg og reduksjon i varekostnaden. Og det er ganske logisk at det må bli som det der. For at du vet at det er kun 375 som går ut her, og så vet du at den eneste varekostnaden som er brukt, det er 60% av den 350. Er lik 210. Og da må du på en måte korrigere dette her for å komme dit. Men minoritetsinteressene, skal ikke de ha en del av korreksjonen her? Men når jeg stiller spørsmålet, så blir neste spørsmål innmari enkelt. Nei, de skal ikke ha noe, for det her skjer i D. Gevinsten ligger, nei, i M. Gevinsten ligger i M. Så den korreksjonen her, den ligger i M. Og det gjør at det, her skal ikke minoriteten ha sin annen. Korreksjonen vedrører ikke minoriteten. Men så kommer neste spørsmål. Forutsett at varestrømmene i deloppgave gikk motsatt vei. Det vil si at D solgte varene til M, som hadde videre solgt 60%. Da skjer det i datter, og da skulle den 43,2 her fordeles med 40% på minoritet og majoritet. Det eneste forskjellen. Da, det, egentlig, dette kunne ikke bare forklart verbalt. I så fall så skulle den 43,2 fordeles med 40% på minoritet og 60% på majoritet. Det eneste forskjellen mellom de to spørsmålene. Hva sa du? 80-20, ja. Ja, 80-20 var det. Ja. Logikken den samme, men det ble 80-20. Ja. Mm. Ok. Altså, det her er jo akkurat det samme dere har det på med i elimineringene. Dette skal på en måte forklare posteringene. Det samme som dere har holdt på å gjøre med en resultatfordelingsmatrisa. Men her skal dere altså gjøre det, skal vise posteringene. Nej. Ja, den blir automatiskt fördelt för att den blir fördelt för att du tar ju det efter skattefördelet. Ja, men du tar bara en, alltså det som går till majoritet och minoritet, det är ju det som det resultat efter skatt. Så det är efter detta är ju det som är efter skatt. Så ställs ett frågsmål. Så ble alle varene videre solgt i 2013. År etterpå så ble alle varene solgt. Hva skjer da? Jo, da realiserer konsernet den gevinsten på 60. Da realiserer konsernet den gevinsten på 60. Når ble den gevinsten ført i selskapsregnskapet? 2012, sant? I året før. I selskapsregnskapet, så er jo, altså hvis vi snudde det her nå, hvis vi sa at den gevinsten skjedde i datter, så ble jo den gevinsten inntektsført i selskapsregnskapet til datter. Hvis vi nå forutsetter i her, at egentlig den gevinsten, det her skjedde i datter. Da skjedde det i 2000, da ble det i selskap. Det nettopp det vi gjorde, det var at vi tilbakeførte i konsernregnskapet den gevinsten på 60. For at konsernet hadde ikke det, altså i selskapsregnskapet til datter så sto det at man hadde hatt en gevinst på 150. Men så sier vi i konsernregnskapet hold nå an, 60 av dem er ikke realisert enda, så vi korrigerer resultatet til 90. Men hva gjør vi da i 2013? Da tar vi gevinsten på 60. For da er den realisert ut av konsernet. Så da tar vi en gevinst på 60. Hva har I sagt
du skal gjøre når du korrigerer gevinster, eller korrigerer for noe som bokført i selskapsregnskapet året før. Hva motposten da? Annen innkapital, eventuelt minoritetsinteresser. Altså, når vi korrigerer for noe som ført i selskapsregnskapet i år, så blir motposten relevant balansepost, her varelager. Når vi korrigerer for noe som gjort i selskapsregnskapet i året før, så motposten annen innkapital. Ok. Hva effekten her da? Vi vet at vi... Hvor ligger de 60 hen? Varekost, ja. De 60. Vi kan... Varekosten blir 60 lavere. Varekostnaden blir 60 lavere. Hvorfor det da? Ja, altså bare sett i parentes rundt her. Jo, for det at egentlig så i varelager nå så står det i selskapsregnskapet til det, men bare ta det utenom. Der står det egentlig at vi gikk inn i den varene, vi gikk inn med varelager med 200, men i konsernregnskapet så retta vi dem til 140. Altså i selskapsregnskapet til det så sto det at de hadde varer for 200, men i konsernregnskapet så har de sagt at de varene er jo bare verdt 140. Fordi at vi nå tar her nå i varekostnaden, spiser et varelager som er verdsatt 60 mindre, så blir også varekostnaden 60 mindre år etterpå. Men så sa jeg at motposten når du korrigerer for korreksjoner tidligere år, så blir motposten mot minoritet og majoritet. Men poenget er at vi må også sette av her endring ut av skatt, som er som er 16,8, og nettoen her det til annen EK og minoritet her også, i og med at dette skjedde datter. Så blir poenget det at det her må fordeles da, den minus den. Vi mangler fortsatt 43,2, og da blir det fordeling med til majoritet, annen kapital, 34,56 og 8,64 her. Og da blir motposten majoritet eller annen kapital som motpost 34,56. Og minoritet 8,64. Altså det vi gjør nå er jo bare å korrigere det vi tilbakefører det vi korrigerte for i fjor. Vi holdt igjen gevinsten på 60 i fjor. Nå realiserer vi, trekker vi inntektsføringen den som redusert varekostnad, for at vi hadde redusert IB varebeholdning. Og da må vi fordele det her tilsvarende. Og da ser dere at det vi gjør nå er motsatt av det vi gjorde året før. Før vi tar, jeg har bare lyst til å bli ferdig med oppgaven, for skal vi også gå gjennom sensurskjemaet mitt på hele oppgavesettet etterpå. Så kan vi se litt hvordan i hvert fall jeg tenker. Vet ikke om det vi gjør så foran kamera, men jeg har ingenting å si. Det er ikke noe hemmelig det der. Men vi har et spørsmål igjen. M har solgt et driftsmiddel til D per første i første for virkelig verdi 300. Det balansført verdi hos M var 200, det vil si her har vært en intern gevinst på 100. Dette her har dere gjort mange ganger i resultatfordelingsskjema. Poenget er at det her har vært en gevinst for, i morsitt regnskap ved salg av disse. Hva er gevinsten for, i morsitt regnskap? Nei, unnskyld, i morsitt regnskap på salg av gevinst, salg av maskin. 100, ja. Hvor mye har konsernet tjent på det? Null, sant? For det er jo internt. Ergo må vi tilbakeføre den gevinsten. Den skal bort.
Og det gjør også at vi reduserer avskrivningsgrunnlaget. Altså, datter nå vil jo avskrive av 300, mens det korrekte avskrivningsgrunnlaget for mor, for konsernet, er jo fortsatt 200. Det vil si at med avskrivningsperiode på 4 år, så blir avskrivningen 25 for høy. Og det må vi reversere. Sensorledningen er jo ikke så utfyllende der da. Den sier bare at ok, annen driftsinntekt, eller gevinst ved salg, reduseres med 100. Avskrivningene reduseres med 25, for at vi avskriver det korrekte for konsernet å avskrive av 200 i stedet for 300. Altså 100 forskjell. Og da får du netto at driftsmidlene må ned med 75 i forhold til det som står, og så får du da skatteeffekten av det her, og så får du utsatt skatt, og så blir det, må du egentlig også ta annen egenkapital her da, til slutt. Det er ikke helt utførlig her da. For det blir også, her blir jo resultateffekten 100, 75 minus 21. 75 minus 21. 54. Som da egentlig til, som blir mindre til annen kapital. Men egentlig, de tilleggsspørsmålene her er ikke noe annet enn det dere vanligvis gjør knyttet til resultatfordelingsskjema. Det er bare at det spørres konkret. Skal vi se hvordan jeg har, i og med at vi har gått hjemme helt sett nå, altså bare, altså det her er jo bare en hva skal jeg si, en sånn, når jeg sensurerer, så er det en pekepinn. Altså havner en på 100 poeng, så er jo så veien til underveis at dette er en A. Og havner en på 65, så vet jeg at ok, den er en god C, men den er et stykke unna B, for eksempel. Grenser for B kan vi diskutere som om den går på 70-75 eller der omkring da. Grenser for C går i prinsippet på 60, men av og til så må man runde av og kanskje trekke ned til 55. Men i alle fall det jeg har gjort der, jeg ser ikke hvordan jeg har gjort det. Den første oppgaven har vært i 2 timer, det er 33 poeng av 100, cirka. Og så her ser dere hvordan jeg fordelte på de enkelte bokstavene. Og så, men dette gir jo meg bare en pekepinn, og så setter man det til slutt og ser gjennom og ser hvordan landskapet ligger, og så setter jeg en karakter. Men det gir jo tross alt en pekepinn da. Og da ser dere at IFRS, det kan ikke studentene, så da gir det ganske liten vekt på den, og så gir det mer vekt på det han har fått det. Såpass snill kan man være. Den skatteoppgaven, husker dere den? Hvor det var snakk om først beregning av skatt og årsresultat hele pakka, og så var det utsatt skattefordel i 2011 og 2012. Fordelt sånn. Mest på den første, og så litt til. Da er det viktig at dere har noen linjer på B. Selv om du ikke får til B-spørsmålet, så er det viktig å ha noen linjer, for da kanskje du får 1 poeng av 3. Men står det ingenting der, så får du 0. Det er viktig å skrive et eller annet om det. Den siste oppgaven da, så ser dere at medverdianalysen 4, goodwill, det var ingen som fikk det, skjønte ikke 100% goodwill på minoritet, for det var nytt, så da vekta jeg den litt ned for å være snill. Oppgjøpsbalansen 6, og så får de 3 poeng på hvert av de siste. Så det er klart at fikk du ikke til den siste, da ble du for sliten at du ikke fikk det, eller ramlet av andre grunner, så får du ikke mer trekk enn 3 poeng, for å si det sånn. 10 poeng er cirka en karakter i sum da. Sånn cirka. Skjønner ikke hvordan. Er det vanlig å bruke rekke og gjøre alle oppgaver i løpet av? Ja, altså du kan si at hvis det har vært gjennomgående, så gjelder jo det alle sammen at ja, det er vanlig at man rekker sånn noenlunde ja. Og det er klart, hvis det har vært gjennomgående at ingen har kommet gjennom, så vil jo det bli hensyntatt, for da må du jo justere ned, eller opp karakterene, eller justere ned forventningene da. Men det har nok moderert seg senere året, så det var mye verre før når jeg satt i komiteen. Ja. Men i hvert fall på det settet her, så er det ikke så voldsomt gærent. Enn en halv time med konsernoppgave her, det er en relativt enkel konsernbegynnelse, og så har du disse 4 spørsmålene til slutt, da, som egentlig tar en del tid. Ja, men da går vi over på den. Men dere vil kanskje ha pause først? Da får dere ikke 3 kvarter, dere får 1 kvarter, så vi kan møtes når den der 4 på 4-tallet.
Da får dere kvarters pause her, og så skal vi starte på den, og så tar vi resten i morgen. Kanskje.